har dette også skjedd deg? Da lider du av ondartet fising. En sykdom som rammer tusener, men som ingen tør snakke om. Denne gutten kan aldri bli fotballspiller. Hvorfor? Fordi ingen orker å spille med ham. Han lider av ondartet fising. Lille Victor lider av OF, og hele dagen må han være koblet til en 50 liters Elkon-kompressor, populært kalt OF-maskinen. Heldigvis er familien hans rik nok til å kjøpe en. De koster 179 000 kroner per stykk. Så heldig er ikke lille Arnold. Familien hans sliter fremdeles med å betale på de tre siste leilighetene han har ødelagt, og har ingen mulighet til å skaffe en OF-maskin. Lille Arnolds største ønske er å gjøre opp et bål, men som vi alle skjønner, det vil få katastrofale følger. OF kan også i enkelte tilfeller være dødelig. Inntak av feil føde og drikke kan fort bli katastrofalt. Denne mannen har spist en kylling vindaloo, den sterkeste av alle currier, og drukket 18-20 halvlitre, noe som vil vise seg å være en dødelig blanding. Men noen klarer også å leve med problemet. Ja, til og med utnytte sykdommen sin til noe positivt. Ja, noen klarer til og med ikke bare å leve et rikt og vanlig liv, men de klarer også å utnytte OF til sin fordel, og har opplevd enorme suksesser. Hvis OF får utvikle seg uten behandling, kan hele familien få pusteproblemer. Hvis du har mistanke om at noen av dine nærmeste har OF, ikke nøl med å kontakte lege. Jeg heter Bjørn, og jeg fiser. Jeg heter Bjarte, og jeg fiser. Jeg heter Bitten, og jeg promper. Ja, ondartet fising slår til i alle samfunnslag. Ingen blir spart. Men dessverre venter for mange med å innrømme at de lider av denne alvorlige sykdommen. Og mange ganger kan det være for sent. Når oppdaget du første gang at du led av ondartet fising, Børger? Jeg har vært klar over det lenge. Dama mi har mas på meg, og jeg visste at det lukta jævlig, men jeg visste ikke at det var så ille. Når skjønte du at dette var et stort problem for deg? Ja, det var jo da jeg slapp noe som jeg selv trodde bare var en liten vind. Og så ble dama mi liggende i koma i 6 måneder. Da skjønte jeg at det kanskje var på tide å gjøre noen ting. Akkurat. Og nå er du da medlem av Anonym. Med OF. Å, fy faen! Åh!